Ja, da skal vi til Oslo. Ellen Marie Bråten har sendt oss en historie. Det er nemlig to eldre søstre fra Bygde-Norge, det er fra Østlandet. De er veldig opptatt av å delta på basar og sånn. Da Sanitetsforeningen hadde basar, så gjorde de sitt beste for å få masse ting til basaren. Og ene søstre, de var forresten ugift begge to. Hun laget fine herresokker, og andre, hun laget en nydelig pyjamas i flanell, med motorfarger og det greia, og det hele. Så kommer de da på basardagen, og formannen i Sanitetsforeningen tar opp og synes det er veldig fint, men så plutselig oppdager hun i buksa at det ikke er noe smekk der. Kan det her være herrepyjama, sier hun? Det er jo ikke smekk. Ja, sa den ene søstre, men de hadde nå tenkt at det skulle være for ungkara.